Ok, a little bit bushy. Så nå skal vi fikse litt på det. Håret er faktisk vanskeligst, fordi nå satt jeg på 15 millimeter. Og det er lett å ta alt. Det er ikke så lett å ta noe. Så here we go. Født med ski på beina, etter 90 kom vi ut i V-stil. Mange tusen hoppbakker i hele landet, ikke rart at noen flyr en kvart mil. Ja, det går opp, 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 det går ned, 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 150 meter og et nedslag til 20. Opp, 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 det går ned, ned, ned. Skresser ned på sletta, kikker opp på tavla nummer 1. Litt teknikk, selvtillit, den gode følten krabber opp i beinet mitt. Nærme meg hoppkanten, det er nå det gjelder. Vinden er imot meg, det er nå det smelter. Det går opp, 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 det går ned, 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 150 meter og et nedslag til 20. Opp, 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 det går ned, ned, ned. Skrenser ned på sletta, kikker opp på tavla. Det går opp, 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 det går ned, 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 150 meter og et nedslag til 20. Altså, jeg vet jo ikke hvordan det ser ut bak. Men nå har jeg da skjegget. Dusjetid for å få av meg alt dette håret. Og det har jeg nedsjekket på film.